Two and a Half Men har tatt en liten pause, men den nye sesongen er endelig tilbake igjen for fullt, fra og med nia i kveld. Halv ti så gir vi deg ukas ferske How I Met Your Mother-episode, men aller først ukas Family Guy, hvor Peters manndom blir satt på prøve. Programmet presenteres av Folkeautomaten. Folkeautomaten for heldige nordmenn. Og Viaplay, eller som jeg kaller det, hvem drar raskest TV? Hei! Hei! Er det du som er Lise Finkenhagen? Jo, det stemmer. Ja, jeg setter på TV. Hva har du handlet i dag da? Du, i dag skal jeg ta med det aller sunneste fra frukt- og grøntdisken. Så tomater og løk er blant de aller sunneste? Ja, de er utrolig sunne. Så tomater og løk, det bør du faktisk spise hver dag. Ja, ok. Men jeg har mye annet her også da. Paprika, mango, kiwi, blåbær. Men hva med brokkoli? Det er jo selve supergrønnsaken. Jeg skulle akkurat hente den, ja. Men du kan ta min. Takk, takk. Kan det bety at min brokkoli kommer på TV-en der da? Du får vente og se da. Ja. På bloggen min, på bama.no, finner du nå oppskrifter med det sunneste av det sunne fra frukt- og grøntdisken. Det du vet, har du godt av. Flaks for livet. Vinn 20 000 skattefrie kroner hver måned i 20 år. Er det god kvalitet? Veldig god kvalitet. Ja, du vil kunne oppleve at skoene er raske når du går til jobb, og litt tregere når du går hjem igjen. Men sånn er det jo med de fleste sko. Med Altibox får du internett som fungerer like raskt begge veier, enten du laster opp eller ned filer. Altibox, internett og TV via lynrask fiber. Det er et håndverk å lage god ost. Og siden 1956 er Jarlsberg laget med kjærlighet av folk som virkelig bryr seg om faget. Den dag i dag er den hemmelige ingrediensen årsaken til at bare Jarlsberg smaker Jarlsberg. Det er derfor vi ser at Jarlsberg er uerstattelig. Når var det du havnet i økonomisk knipe? Var det kanskje da du tok opp forbrukslån for å kjøpe det eneste datteren din ønsket seg i hele verden? Uansett årsak, så kan Blue Step kanskje hjelpe deg. Vi har nemlig spesialisert oss på refinansiering av økonomiske kniper. Edna, will you marry me? Romantikken blomstrer. I do care. Congratulations, you've experienced your first emotion. How does it feel? På de mest usannsynlige plasser. Be my pequeño ranchero. Oh my God, what happened? You're supposed to be pretty! Men blir det en lykkelig slutt? I get half his money. $6! Dads, mandag 23.00 på Viasat 4. Captain, you look... No. En streng sjef. Jordan. Ah! Som bare en mann kan kurere. Team pop and lock, here we go. Come on. Oh my God. Oh my God. It's happening. Yeah, we did it! Brooklyn Nine-Nine. Mandag 22.30 på Viasat 4. Peter får sparken og bestemmer seg for å bli hjemmeværende. Men hva gjør det egentlig med manndommen hans, lurer han på. Her er ukas ferske Family Guy.